Hei, jeg heter Sofie og jeg er bibliotekar på Sølvberget. Hvis du skal skrive fordypningsoppgave om noveller, eller bare ikke helt har bestemt deg for hva du skal skrive fordypningsoppgave om, så bør du følge med videre. I denne videoen så skal vi gå gjennom hva noveller er, hva som er typiske sjangerkjennetegn. Vi skal snakke om noen viktige novelleforfattere, og også gi noen gode tips til noen kjekke novellesamlinger. Dessuten så skal vi prøve å gi deg en idé om hva slags spørsmål du bør stille til en fordypningsoppgave om sjangeren. Dette er ikke en film om hvordan du analyserer enkeltnoveller. Vi skal heller ta et blikk på hele sjangeren og gi deg et inntrykk av hva sjangeren er. Ok, så vi må begynne med det helt grunnleggende da. Hva er egentlig en novelle? Det er faktisk et ganske mye vanskeligere spørsmål enn du kanskje skulle tro. Men det er bare bra for deg, for det betyr jo at du får noe å drøfte i fordypningsoppgaven din. Litteraturvitere er ganske enige om novellens ytre form. Det er en kort, oppdiktet tekst. Men det finnes jo mange korte, oppdiktede tekster, for eksempel eventyr eller fabler og dikt. Og hva er det egentlig som skiller novellen fra disse? Eventyr, fabler og sagn er også korte oppdiktede tekster, men de har ofte en ukjent forfatter. I tillegg så følger de som regel et ganske tydelig mønster. Det er ikke alle eventyr som har en ukjent forfatter. For eksempel så har vi det som kalles kunsteventyr. Her er kanskje den aller mest kjente forfatteren, H.C. Andersen. Novellen, der er som regel forfatteren kjent, i tillegg til at novellen ikke følger et like tydelig mønster. Men dikter, det er jo også korte, oppdiktede tekster. Så hva er egentlig forskjellen på det og noveller? Dikt er jo bundet av rim og rytme og har ofte et ganske fast oppsett. Noveller er derimot skrevet på det som kalles for prosaform. Vi skiller mellom prosaform og poesi. Prosa, det er egentlig bare å skrive rett fram, i et naturlig språk. Mens poesi, det er mer kunstnerisk, det er hyppige linjeskift ofte, og det preges av rim og rytme. Vi har altså skjønt at noveller er korte tekster. Det betyr jo at de må komme i novellen, så må vi komme fortere fram til poenget enn i romanen. Men det finnes jo korte romaner, så hva er egentlig forskjell på korte romaner og lange noveller? Litteraturvitere mener ofte at en novelle, eller en hvilket som helst novelle, skal kunne leses i en sitting. Altså at du skal kunne lese den i ett uten pause. En kort roman kan du kanskje ikke gjøre det med. Det kan være en grei tommelfingerregel, men å skille mellom lange noveller og korte romaner, det kan faktisk være ganske vanskelig. På den andre siden av lengdeskalaen finnes det egentlig en grense for hvor kort en novelle kan være. Hvis vi skal tro den ganske kjente norske novelleforfatteren Frode Grutten, så gjør det ikke det. Han publiserte nemlig en rekke oppdigda korte tekster på Twitter. De må jo være korte på Twitter, maks 140 tegn, og gjorde det om til en novellesamling som heter Vente på fuglen. Altså, til nå så har vi kommet frem til at novellen er kort, oppdikta på prosaform i motsetning til poesi, og at forfatteren som regel er kjent. Dette er de aller fleste, kanskje til og med alle, enige om. Men der stopper også enigheten. Noen litteraturvitere mener nemlig at det må flere kjennetegn til for at noe skal kunne kalles for en novelle. Du har sikkert hørt mange ganger på skolen at en novelle skal foregå på kort tid, ha få personer. Mesteparten av historien skal skje mellom linjene. Det skal være en tydelig spenningskurve, og ikke minst, novellen skal ha en overraskende eller åpen slutt. Hvis du skal skrive en fordypningsoppgave om novellen, så er det viktig å se på både hvordan novellen forholder seg til disse sjangerreglene, eller bevisst bryter med dem. Måten en novelle bryter med eller forholder seg til sjangeren, kan være ganske viktig for selve kjernen i en novelle. For eksempel den mest kjente, leste, overtolka novellen i Norge, nemlig Bjørnstjerne Bjørnsons Faderen. Der bryter han med at det skal være et kort tidsrom. Novellen foregår nemlig over hele 25 år, og nettopp dette er viktig for selve kjernen i novellen. Dag Solstad sin novelle er et annet godt eksempel. Her er et sentralt kjennetegn, nemlig at
novellen blir skrevet med et veldig distansert språk. Faktisk bruker Solstad så liten tid på det viktigste som skjer i hele novella, at du nesten ikke får det med deg. Med andre ord det ingen spenningskurve i Dag Solstad sin novelle. Det bare skjer, og dette bryter jo med de klassiske sjangerkjennetegnene. Novelle betyr nyhet på latin, og sjangeren oppstod på rundt 1350-tallet i Italia. Det betyr at novellen kom ca. 250 år før romanen, så det en veldig gammel sjanger. Giovanni Boccaccio regnes som novellenes far. Han skrev novellesamlingen Decameronen på 1350-tallet. Denne novellesamlingen handler om 10 mennesker som reiser fra Firenze og inn på landsbygda for å komme seg vekk fra svartedauden. Og den ble jo skremmende aktuell nå i forbindelse med koronapandemien. Det var mange som snakket om denne boka i den sammenhengen. For å få tida til å gå, så forteller disse folka hverandre historier. Og novellesamlingen består av 100 noveller, og regnet som verdens eldste novellesamling. Men selv om novellen så gammel, så tok det lang tid før det ble en populær sjanger. Først på slutten av 1700-tallet tok det seg skikkelig opp. I Norge så kom nasjonalromantikken på 1800-tallet, og da var det en stor oppblomstring for norsk litteratur. Ikke bare for drama og romaner, men absolutt også for noveller. Noveller var dessuten korte og kunne derfor få plass i avisene, som også hadde kommet til Norge på denne tida. Og på denne måten kunne forfatterne tjene mange kroner. 2 av Norges aller mest gjennomanalyserte noveller kommer fra nettopp 1800-tallet. Du har hørt det mange ganger nå, men selvfølgelig Faderen av Bjørnstjerne Bjørnson og også Luren av Maurits Hansen. Hvis du spør en forfatterspire i dag hva som den store drømmen hennes, så det nok ikke å skrive den beste novellen, men heller å skrive den store romanen. Romanen en mer moderne sjanger, og den mer prestisjetung i dag. Det betyr ikke at noveller ikke lenger viktige. Mange av våre mest kjente forfattere begynte å skrive nettopp noveller. Dag Solstad, Jan Kjærstad, Ari Behn og Merete Lindstrøm bare noen av disse. Som sagt så regnes Giovanni Boccaccio som novellenes far, og han derfor selvfølgelig også en veldig viktig forfatter blant novelleforfatterne. Johann Wolfgang von Goethe skrev noveller på 1700-tallet og slo et slag for novellene på den tida, som jo var det tidspunktet der novellene ble mer populære igjen. På 1800-tallet så ble jo novellene store i Norge, og det mange av de største 1800-tallsforfatterne som skrev nettopp noveller. Blant disse Bjørnstjerne Bjørnson, igjen, Amalie Skram og Arne Garborg. Og ikke minst så skrev vår egen Alexander Kielland noveller. Han kalte den første novellesamlingen sin for novelletter, som altså betyr kort novelle. Da skulle en kanskje tro at han holdt på med noe av det samme som Frode Grutten, altså skrev korte noveller, men det gjorde han ikke. Novellene hans var ganske lange, og helt ærlig så virker det litt som han bare kalte det for noe annet for å forvirre oss enda mer, som om ikke noveller allerede et vanskelig nok begrep å forholde seg til. Men noen skal jo bare alltid ha det på sin måte da. Noen av de mest kjente novelleforfatterne fra Norge, fra ca. 1900-tallet og frem til i dag, Kjell Askelsen, Cora Sandell, Øystein Lønn og Ingvild Rishøi. Husker du at vi snakket om at i noveller så skal mye av handlingen helst ligge mellom linjene, og også at de gjerne skal ha en åpen slutt? 2 amerikanere som virkelig har fulgt disse prinsippene Raymond Carver og Ernest Hemingway. Hemingway har du sikkert hørt mye om. Han ble veldig berømt for sin såkalte isfjellmetode. Ideen at et isfjell har ca. 10% over overflaten, og resten av isfjellet ligger under overflaten. Sånn skulle det også være i Hemingway sine noveller. Du skulle bare kunne skjønne 10% gjennom bare å lese teksten. 90% av det skulle ligge under overflaten mellom linjene. 2 kjente novelleforfattere fra litt nyere tid sørafrikanske Nadine Gordimer og kanadiske Alice Munro. Begge disse har også vunnet Nobels litteraturpris. Som du sikkert har skjønt, så det veldig mange som har skrevet novellesamlinger. Enten det de kjent for, eller de mer kjent for eksempel romanene sine.
Men her er noen av våre favoritter. Det er vanskelig å velge ut blant så mange, men vi har valgt ut 5 favoritter. I Ingvild Rishøi sine noveller så møter vi personer som er i en eller annen slags form for krise. Og et godt sted å begynne hvis du vil lese hennes noveller er med debutboka La stå fra 2007. I denne novellesamlingen så møter vi mange av de store temaene. Liv og død, forakt og kjærlighet, frykt og mot. Og alle novellene har en sår stemning i bunnen. En annen lokalforfatter som har skrevet en novellesamling er Terje Torkelsen. I bøkene Stavanger Stories så kan du lese om broremann Dixon og Betty. Deres liv, møte med kjærlighet, død, oppturer og nedturer i Stavanger. Og dette begynner altså i Stavanger Stories 1 og fortsetter i Stavanger Stories 2. En forfatter som ikke er fullt så lokal, men som allikevel har norske aner, er Roald Dahl, som du helt sikkert leste da du var liten. Du leste kanskje Matilda eller Charlie og sjokoladefabrikken, men Roald Dahl har faktisk også gitt ut noen skikkelig skumle noveller. Noen av disse kan du lese i novellesamlingen Et hode kortere og andre hårreisende historier. Her blander forfatteren krim, science fiction og grøss. Disse novellene viser at tekster kan være urovekkende, skremmende, elegante og tankevekkende på samme tid. Som dere har skjønt, så finnes det mange måter å skrive noveller på. Enten du skriver lange noveller, men kaller de for novelletter, eller skriver kjempekorte Twitter-meldinger. En novelleforfatter som har vært virkelig kreativ er tegneserieskaperen Gillian Tomaki. Og ja, du gjetter det, hun har skrevet noveller i tegneserieformat, eller i alle fall korte historier. Disse korte historiene blander fantastiske og realistiske elementer med mye humor og sterke følelser. Når du skal skrive en fordypningsoppgave om noveller, så er det viktig å stille deg selv noen spørsmål først. Du bør tenke på hva er det som er kjennetegnene for novellen. Disse 5 som noen synes at det er kjennetegn og andre er litt uenige i, er viktig å huske på. Dessuten bør du se på hvordan disse brukes. Det er heller ingenting i veien for å skrive en temaoppgave med utgangspunkt i en novelle. Altså, i stedet for å skrive om sjangeren, så skriver du om hvordan en novelle fremstiller et bestemt tema. Da er det likevel viktig å se på hvordan dette temaet blir forsterket av ulike sjangerkjennetegn. Hvis du for eksempel leser en novelle som handler om en person som er veldig ensom, så kan jo det at det er typisk få personer med i en novelle forsterke hans ensomhet. En god idé kan være å gjøre om sjangerkjennetegnene til spørsmål. Still novellen spørsmål som: er det mange personer med i denne novellen? Foregår den over kort tid? Er det en tydelig spenningskurve i novellen? Står det viktigste mellom linjene, og er det en overraskende eller til og med åpen slutt? Hvis forfatteren tydeligvis ikke, eller velger å bryte med et av disse kjennetegnene, for eksempel ikke har en åpen, men en veldig tydelig lukket slutt, så bør du stille deg selv spørsmålet om hvorfor han valgte å gjøre det på denne måten, hvorfor han brøt med kjennetegnene. Men det spørsmålet bør du også stille deg selv hvis han faktisk benytter kjennetegnet. Gjør han det bare fordi det er en sjangerkonvensjon? Eller er det en grunn til at han bruker dette kjennetegnet? Forsterker det noe i novellen? Da har vi jo for eksempel eksempelet med denne ensomme personen og få karakterer som viser hvordan et typisk sjangerkjennetegn også kan være med på å forsterke et tema. Lykke til med fordypningsoppgaven. Hvis du har spørsmål eller har lyst til at vi skal snakke om en annen sjanger, eller for eksempel vise hvordan du kan analysere en enkeltnovelle, så kommenter. Følg oss også gjerne på YouTube, følg Sølvberget. Vi legger ut mange spennende videoer med forfattere og om litteratur.